For første gang ble det arrangert alternativmesse på Vinstra. Publikum strømmet til for å få med seg alternative behandlingsmetoder, og arrangør Anne-Rita Hagelin sier at hun alltid har visst at det bor mye mer i oss mennesker enn oss selv vet om. Jeg har støtt visst at det bor noe mer ute der, og at, at det bor mye mer i oss mennesker. At det er mye mer enn oss sier med det blåtte øynene. Jeg har støtt haft tillit til at det er mer enn oss er ute der. Derfor så, når jeg begynte å jobbe med meg selv like aktivt, altså med andre folk, så fikk jeg kontakt med andre alternative folk. Og det med at du skulle ha mer informasjon ut til folk, og skulle ha messe eller et eller annet. Men det var mye, og pratet veldig mye om det, så fant jeg ut at nei, nå gjør oss det. Nå er tiden inne. Hvis det er noen som trenger healing, så blir det liksom, ja, hva slags type healing? Hva er healing for deg? Og, ja, hva dreier det seg om? Da kommer de signalene til at det er meg og hvilke instrumenter jeg eventuelt skal bruke, eller om det er varme hender, eller hva det er for noe. Noen velger kort. Første gang jeg tar med meg alle 14 kortdokkene, og det har blitt populært, så tenkte jeg at ok, da er det jo ikke healing, men da er det liksom å, ja, kanskje være et mellomledd. Ja, krystallhealing er at man legger stener på kropp og rundt kroppen for å hjelpe å stabilisere alle chakra. Hvis personen har problemer, så kan man gjøre det. Og enkelte våget seg faktisk til å prøve noe alternativt. Jeg meler punktet på føtten som er koblet mot meridianen i kroppen. Energibane, prinsipp i akupunktur. Ja, det gjør jeg. Hva finner du ut med det? Da finner jeg ut om det er blokkeringer i de og de meridianene med å bruke en biofeedback-maskin. Som da sier, lyden forteller om det er blokkering eller ikke blokkering. Ja, det gjør jeg da. Og hva gjør du etterpå da? Da finner jeg ut hva jeg skal behandle, om det er blokkering av bakterier, virus, forskjellige ting, så blokkerer jeg noe følelsesmessig. Ja, det gjør jeg da, og så behandler jeg det med jus. Det var både positivt og overraskende for arrangørene at så mange hadde funnet veien til gammelbanken på Vinstra disse her to dagene. Faktisk over all forventning. Vi har hatt nærmere 100 besøkende i går, og jeg tror oss får i hvert fall det i dag, om ikke mer. For utstillere er kjempefornøyde. Og det er bra, for det er jo viktig for oss hvis vi skal få til mer til dette her. Det har vært veldig mye glade, fornøyde folk som har vært på besøk, som jeg tror har vært brukt denne i går og besøkt godt de som har stått her og fått mye informasjon. Forhåpentligvis noe hjelp hvis de har trengt det.